skal få seg plass. Han venter ballen inn i rom for Sørloth, som kommer seg først på den. Avslutter tidlig, og setter den i mål, sa Jona! For en gang skyld på en merkelig halvdistanse. Alexander Sørloth gir Bodø Glimt ledelsen. Ja, småslakt løpt bakover av målskred, men han regner med at dette her helt ufarlig. Han skal rekke inn i mellomrommet, og så Sayoba. Fullstid.